God Så. morgen. God morgen, god morgen. Du har fått kaffe. Det er bra. Jeg er klar. Da kan jeg ønske velkommen til webinar med Jobbilon og MBI. Og de neste 45 minuttene så skal vi jo snakke om ja, fordeler og bekymringer ved bruk av AI innen HR og rekruttering. Og det er jo et tema som mange er veldig opptatt av for tida, og en type verktøy som nesten ikke er til å unngå egentlig i hverdagen, om man enten er produsent eller konsument. Til informasjon så kommer vi til å ha en liten sånn QA-sesjon mot slutten, og det finnes en egen knapp for det på Zoom. Om du bruker den vanlige chatten, så er det mer til seerne. Hvor sitter du i dag? Er du på hjemmekontor? Og hvordan er været? Alltid hyggelig å høre fra kolleger. Aller først, siden vi har invitert til et webinar for de som ikke veit, så er Jobbilon et rekrutteringssystem som de jobber med selskap i hele Norden. Og veldig kort fortalt, så de som velger jobbelån, har gjerne ofte mer behov for en tilpassa løsning for sitt selskap. Både med tanke på hvordan man kan lage gode kandidatreiser som starter med attraktive og visuelle stillingsannonser, til å kunne gjennomføre tilpassa prosesser. Og ikke minst effektivisere intern arbeidsflyt med automatiseringer og rapportering. Så det er liksom kort om oss. Jeg heter Oddvar Brekke, og jeg jobber på salgsavdelingen her i Jobbilon. Så har jeg jo med meg Kristine, da. Du kan få lov til å si litt mer om deg og MB, kanskje? Absolutt. Ja, mitt navn er Kristine. Jeg er VP Operations i Ambi. Og for de som ikke kjenner til Ambi, så er vi et konsulent- og rådgivningsselskap innenfor HR og rekruttering. Hvor vi egentlig primært bistår kunder, alt fra de små startupene til de store etablerte selskapene. Med det som handler om å tiltrekke seg og beholde de beste talentene. Og selv om vi har vår primære hovedtjeneste innenfor rekruttering og mer spesifikt tech-rekruttering, så bistår vi også en del kunder med rådgivning innenfor for ulike områder. Som kan være alt fra employer branding til helt konkret AI, da, og hvordan man kan ta i bruk AI i rekruttering og HR for å jobbe smartere og mer effektivt. Og så får jeg inderlig håpe at ikke noen fikk panikk av at de har kommet inn i et webinar der det sitter to bergensere og prater. Det er ikke så ofte. Nei. Hovedtemaene for det som vi skal diskutere og snakke litt om i dag, vi starter litt holdt på å si på toppen og zoomer ut litt hvordan bruken av AI ser ut globalt. Hvordan ulike bedrifter bruker AI innen HR og rekruttering. Ja, hvilke fordeler og potensielt bekymringer man ser ved bruk av AI, og ikke minst hvordan man kan tenke da ansvarlig rundt det å bruke AI i hverdagen. Vi starter med litt et globalt perspektiv, og hvordan stoda er ved bruk av AI generelt. Og statistikken viser altså at faktisk 35% av selskaper allerede bruker AI i hverdagen. Mens litt flere holder på er mer i en utforskermodus og tester ut ulike verktøy. Men at over 50% vil faktisk bruke AI i løpet av 2024. Det er også, kanskje ikke overraskende, men altså kundeservice er den mest vanlige funksjonen nå, hvordan AI brukes. Og så er det en litt sånn fun fact at faktisk jo større selskap man har, jo større sannsynlighet er det at man faktisk tar i bruk og implementerer ja, AI-teknologier, da.
Men når du ser denne statistikken, Kristine, altså, er det overraskende, er det forventa? Hvordan ser du de tallene her opp mot det norske markedet? Egentlig det er ganske representativt. For det vi ser ute hos kunder og i markedet generelt, så opplever at de fleste er veldig liksom, utforskende og nysgjerrig. Mange som allerede har begynt å prøve, tatt liksom, eksperimentere og på en måte, kartlegge litt hvordan man skal ta det i bruk. Også mange som har begynt å ta det i bruk på små, enkle oppgaver. Og jeg så en statistikk i går fra Sverige hvor man hadde snakket med HR-folk og sjekket liksom hvor ofte de bruker det. Og da er det ca. 40% bruker det hver dag eller en gang i uken. Sånn sett vil jeg jo si at vi henger ikke langt bak i Norge og Norden. Og man er veldig ja, i en utforskende fase og prøver liksom å kartlegge litt hvordan man skal gjøre dette fremover og hva som gir mening. Ja, det er jo ikke tvil om at ser vi bare et år tilbake igjen i tid, så hadde disse tallene vært helt annerledes. Så her er det jo en teknologi som er på stor fremdrift. Men hvis du da zoomer litt inn da, og ser på AI innenfor HR og rekruttering spesifikt, så er det jo også der sånn at faktisk 26% allerede har implementert AI i rekrutteringsprosess på en eller annen måte. Og omtrent det samme i forhold til HR-funksjoner som bruker AI litt bredere i aktivitetene innenfor HR. Og rekruttering er det området innenfor HR der AI brukes oftest. På en god andreplass så har vi faktisk opplæring, eller kontinuerlig læring også der det brukes. Så det er jo statistikken bak. Men kanskje mer interessant er det å se litt mer på hvordan bruker faktisk selskap AI innen HR og rekruttering. Og der har vi identifisert fem hovedområder hvor AI brukes innen rekruttering. Og her vet jeg, Kristine, at du har noen gode innsikter eller erfaringer på hvordan det benyttes der ute, rett og slett. Så hvis vi tar oss den første først, kandidatattrahering, hvordan kan AI hjelpe selskap med det? Ja, altså kandidatattrahering er jo det å tiltrekke seg og de riktige folkene og finne ut hvilken måte, stilling vi skal fylle og med hvilken person vi skal fylle den stillingen med. Og det måte, starter jo helt i begynnelsen når man har en behovskartlegging og skal bygge stillingsbeskrivelser. Man skal lage på en måte, materiale som skal ut for å få annonsert. Og der vil jeg si at AI kan gjøre en kjempejobb med å hjelpe og utforme både liksom, jobbanalyser, stillingsbeskrivelse, jobbannonser og generelt kommunikasjonsmateriale. Men også veldig stor nytte av det når det kommer til å bygge rekrutteringsstrategi, som vi er veldig opptatt av. At man går inn i rekruttering med på en måte, en strukturert prosess. Så man legger en strategi i starten for igjen, hvilken person skal vi finne? Hvor finner vi denne personen? Hvordan skal vi komme i kontakt med personen? Hvordan skal vi overbevise personen? Og det å hente og bruke AI til å hente da data fra markedet, forstå kandidatmarkedet man skal ut i. Hvor mange talenter finnes det? Hva er gjennomsnittslønnen? Hvor holder de til? Hvilke selskaper jobber de i dag? Masse bruksområder der. Hvor AI kan egentlig hjelpe deg å jobbe smartere og bedre. Og generelt det å liksom selvfølgelig identifisere kandidater også da, og kanaler som det gir mening å annonsere i for å tiltrekke seg de folkene man er på jakt etter. Og du kan si at bare, jeg vet ikke om det er mest vanlige, men det er jo nok en god del som allerede bruker AI-verktøy, litt sånn light touch for å få litt inspirasjon og litt hjelp til å skrive annonsetekster og på den måten kanskje få litt ny inspirasjon, da, rett og slett. Absolutt.
Neste punktet handler jo mer om ja, kanskje selskap som har litt volum i kandidater som søker, men hvordan man kan screene kandidater på en bra måte. Ja, hvilke områder de kan hjelpe oss der, eller AI kan hjelpe oss. Ja, som du sier, ofte er det jo, altså er man et stort selskap og gjør liksom høyvolumsrekruttering, så vet jo alle vi som jobber med det, at det er ekstremt tidkrevende. Det er en viktig arbeidsprosess, og det er en viktig del av prosessen, men det tar mye tid. Så der kan man jo også utforske AI til å hjelpe med å gjøre den prosessen enklere. Om det er å skrive gode sammendrag av CV-ene som du mottar, eller søknadene. Eller om du måtte ta steget også i liksom preselektering. Ikke nødvendigvis automatisk avslag, det kan man også gjøre. Men at man får på en måte sortert søknadene basert på definerte kriterier. For eksempel er det viktig for deg at de kan jobbe i Oslo, eller at de kan snakke norsk, så kan jo en AI hjelpe å filtrere ut de søkerne som ikke møter de kriteriene, som gjør at du kan bruke tiden på de søkerne som faktisk møter kriteriene for stillingen. Og så kan man jo bruke det til også å automatisere utsending av tester, hvis man bruker det i høyvolumsrekruttering for screening, og generelt koordinering med kandidater i starten av prosessen. Ja, og her vet jo jeg at det finnes jo Man kan dra det ganske langt her. Altså man kan jo ha AI-stemmer som faktisk snakker med potensielle kandidater og gjennomfører screeningen på vegne av selskapet. Og da beveger vi oss jo litt over i den med kommunikasjonsbiten, da. Hvordan man kan utnytte AI for å kommunisere med kandidater. Det høres jo kanskje litt spooky ut, men det er kanskje ikke så ille som man kanskje tenker på det. Men jeg vet ikke, hvilke erfaringer har du innenfor det? Jeg tror man kan selvfølgelig anvende det på ganske liksom høyt nivå, hvor du erstatter et menneske, som du sier, liksom snakke med dem direkte. Men det mer liksom lavterskel-greiene er å bruke AI for på en måte, igjen, alt dette med kommunikasjonsmateriale. Om det er maler for e-poster, om det er maler for testutsendelse, sånne ting. Og så er det jo veldig spennende det med liksom chatboter for kandidater. Det å kunne bygge en slags liten bot som kandidatene kan stille spørsmål til i begynnelsen av prosessen, bli kjent med selskapet. Der, altså sånn for all del, vi mennesker kan også gjøre det, men vi er ganske dårlige til å svare på mail, og det tar tid, og det er mange kandidater og veldig mye repetitive spørsmål for kandidater som en chatbot fint kan på en måte hjelpe kandidatene med å få svar på det de trenger. Og så er jo spørsmålet, kan AI hjelpe oss med å faktisk øke mangfold, eller vil det virke mot sin hensikt, eller hvordan ser du på det? Ja, vi skal komme litt tilbake, tror jeg, til dette med liksom biases, i mangel på et godt norsk ord. Og det er jo en kjempeviktig et tema når man tar i bruk AI, og tenker på det. For det er ikke sånn at en AI nødvendigvis ikke er biased. Den blir det hvis du gir den data som er biased. Så det er viktig å tenke på, men jeg tror det er masse potensial i å bruke AI for å øke mangfold. Igjen tilbake til stillingsbeskrivelser, få den til å analysere språket, forstå hvordan du kommuniserer for å på en måte være mer inkluderende i rekrutteringen. Man kan bruke det til scoring av kandidater, få mer objektiv beslutningstaking, hjelpe å prosessere og på en måte score ulike former for informasjon i løpet av prosessen. Og generelt kan også hjelpe deg med å analysere data om selskapet, strategier, målsetninger frem i tid, som gjør at du klarer å ansette for morgendagens behov, og ikke bare dagens behov. Som også kan hjelpe liksom, at vi tenker litt lenger da, enn å erstatte den personen som dessverre sluttet, eller gikk av med pensjon, eller hva det måtte være. Ikke sant? Ja. Og det med, kan du si, det å ta gode beslutninger fremover. Det, vi var så vidt inne på det med data også, og AI trenger data. Men vi trenger jo òg data for å kunne ta gode beslutninger.
Tør vi å på en måte la AI styre dette, da? Og på en måte hente og source data og kunne gi noen innsikter til oss? Ja, jeg tror data og innsikt er kanskje det bruksområdet AI kan gi mest liksom, enkel verdi ganske raskt. Selvfølgelig, vi skal kunne eie vår egen data, vi skal vite hva data vi ser på, bruker, analyserer og rapporterer på. Men den kan hjelpe oss å prosessere ganske mye data ganske raskt. Og trekke ut analyser som vi kanskje ikke hadde spottet selv. Og hvert fall det vi på en måte anbefaler bruk av det per i dag, er jo liksom igjen innsikt i kandidatmarkedet. Det å gjøre analyse på en måte markedet man skal inn og rekruttere i. Så er det analyse av prosessen i seg selv, effektiviteten, kvaliteten, opplevelsen, det som måtte være. Og så er det liksom spennende postrekrutteringsanalyser hvor man kan se på man har da hentet mye data i løpet av prosessen og se på om faktisk denne kandidaten lykkes i jobben. Man kan bruke det til å se på utvikling og progresjon. Og egentlig bare samle data fra start og i løpet av en hel karriere for et menneske som gjør at man kan gjøre ganske mye spennende analyser på toppen av det. Og det er jo definitivt, altså nå har vi jo touchet på noen elementer her, og det finnes sikkert en rekke andre bruksområder. Men det er jo ikke tvil om at det både finnes en rekke løsninger som kan hjelpe med mange av de bitene her i dag, og ikke minst at det kommer flere. Og så er det jo det å kunne være bevisst på hva er det jeg bruker det til, og hvorfor? Fordi at fordelene med å faktisk bruke AI er jo veldig mange. Altså, et par obvious er jo kanskje at man kan øke produktiviteten. Ikke minst tilknyttet tidsbruken. Hva bruker man tiden sin på, og hvorfor? Det er sikkert veldig mye manuelle prosesser der ute som kunne vært gjort på en mer effektiv måte, og ikke minst ting som man gjør igjen og igjen gjennom hverdagen. Så kan man også spare kostnader da, på det å tiltrekke seg kandidater og kunne gjennomføre rekrutteringsprosesser om man setter på AI i ulike deler av prosessen sin. Og så er jo spørsmålet, kan dette da føre til en forbedret kandidatopplevelse, for eksempel? Og jeg vet jo at det er jo noen, spesielt kanskje de som har store volumer, men andre også, det å så få rask kontakt med kandidatene, sørge for at de kommer i kontakt med rekrutterere på en tidlig nok måte etter at man har søkt, kan jo i noen tilfeller være utfordrende. Så om man har, der kan nok helt sikkert AI hjelpe, og da vil jo det automatisk være en bedre kandidatopplevelse. Og så er jo spørsmålet, kan det da føre til faktisk økt kvalitet på ansettelser? Fordi at man har gjort et, kan være mer grundig arbeid, eller ja. Så fordelene er mange, og så er det jo da spørsmålet, finnes det noen bakdeler, eller noen bekymringer med det her, sant? Det er jo et spennende område, og det vil ikke forsvinne. Men hva er det, Kristine, som HR-avdelinger og andre rundt om i Norge ser på som de største utfordringene med AI, egentlig? Jeg tror jo altså, alle er jo litt, det er jo nytt, og det er litt det er utfordrende og litt skremmende, kanskje. Man vet ikke helt hva det betyr og hva det vil føre til. Men kanskje det vi ser og diskuterer mest med på en måte kunder og de vi er i dialog med, er jo det at man er jo selvfølgelig bekymret for hva de gjør med kandidatopplevelsen. Og generelt det er liksom mellommenneskelig rekruttering. Det er ingen tvil om at det å ha mennesker i en rekrutteringsprosess er avgjørende for mange ansettelser. Men liksom som du var inne på, det er noen oppgaver og deler av prosessen som fint kan gå uten mennesker. Så det er liksom dette med kandidatopplevelse, og liksom, hva gjør det med rekruttering hvis liksom alle kandidatene bruker AI, og vi bruker AI, og det er egentlig bare to AI-er som snakker med hverandre. Og liksom, hvor ender vi da?
Og så er man bekymret selvfølgelig for datakvalitet, og liksom beslutningene. Hvor trygg er vi på å ta beslutninger på en anbefaling fra AI? Har vi nok innsikt i det grunnlaget den beslutningen er tatt på? Har vi nok kontroll over dataene vi har brukt til å ta denne beslutningen? Og ja, en del sånne store problemstillinger, men som også er veldig, veldig spennende å diskutere og på en måte gå opp litt mer grundig, case for case. Ja. Og det er jo, hvis vi drar blikket litt globalt og tilbake til dataen igjen, så er det jo litt sammenfallende med det som du sier der, at faktisk at det er veldig mange ledere som er ja, bekymret for rett og slett bli for avhengig av teknologi og AI. Og også en god andel er engstelige for rett og slett bias ved bruk av AI. Og ikke minst, dette har jo kanskje vært mye snakk om også i media, sant? Vil AI erstatte mennesker? Og det vil jo kanskje i enkelte funksjoner, men så er spørsmålet liksom, erstatter man mennesker, eller erstatter man arbeidet som det mennesket eventuelt gjør, og man kan bruke mennesket på en annen måte og kanskje få øke effektiviteten på den måten. Det er jo masse diskusjoner som går på det. Men det er jo da en anselig del som er bekymret for rett og slett desinformasjon, og at AI ikke helt vet hva den gjør. Da handler det jo om hvor god data har man på arbeidsoppgavene man ber AI om å gjøre. Da. Så oppi det her så blir jo da spørsmålet egentlig, hvordan kan vi bruke AI på en mer ansvarlig måte, og hva vil det si å være ansvarlig i dette her? Og da er det jo naturlig å snakke litt om etikken i det, tenker jeg, og vi har vært inne på bias flere ganger her. Kristine, det har jo vært et tema i lang tid, og jeg også er jo usikker på, min egen moral i det. Hvordan jeg påvirker mitt eget eller andres liv når jeg bruker datagenerert informasjon, rett og slett. Bør jeg være bekymret? Alle bruker det jo. Hva er problemet? Nei, jeg tror ikke man skal være bekymret, men man skal være litt bevisst på hva det betyr å bruke AI, og hva man gjør med dataen man får fra en AI, og også tenke på hvilket liksom, har man et formål med dette? Har man et mål? Har man liksom rasjonalisert grunnen eller årsaken til å bruke det? Gir det mening? Vil det være forståelig for måte, kandidater som opplever at ja, okay, selvfølgelig har de valgt å liksom, automatisere dette med AI? Det gir mening. Så jeg tror liksom, det er jo en del ting man må tenke på når man tar i bruk AI. Det første liksom, viktige punktet for meg det med beslutninger, som jeg var litt inne på, sånn kvaliteten på beslutninger. Jeg synes ikke at vi er på et punkt hvor AI skal ta beslutninger for oss, men de kan hjelpe oss å ta bedre beslutninger ved å gi oss på en måte, nye synsvinkler eller mer datagrunnlag og så videre. Men så må man være ganske bevisst på igjen hvilket datagrunnlag tas denne beslutningen på. Et eksempel er jo hvis man bruker gratisversjonen av ChatGPT nå, det å være klar over at den er trent på datamodeller før 2022, som betyr at det er 2 år med data etter som den ikke har tilgang på og ikke er trent på, som kan føre til desinformasjon, da, rett og slett, fordi det kan ha skjedd ting i verden på den tiden. Og hvis du bygger din egen AI, være klar over hvilke modeller er den trent på. Har det vært, på en måte, skal vi si du skal bygge en ja, chatbot på rekruttering da, eller noen form for AI-rekruttering. Hvis du generelt har vært biased i din rekruttering over de siste årene, og for eksempel bare ansatt en viss type profil, om det er på kjønn eller utdanningsbakgrunn, så blir jo den AI-en trent på det, og kommer til å ta de samme beslutningene basert på det. Så man må være litt klar over det. Og være liksom blitt påskrevet på akkurat det med liksom hvilken data. Og så kjenner jeg å tenke på liksom hvor i prosessen gir det mening å bruke det, og hva skal vi bruke det til, rasjonalisere det, som jeg sa. Og tenke på, liksom, ok,
Kan vi stå i at dette vil ha en påvirkning på vårt employer brand, kandidatopplevelse osv. Så ja, det er mange ulike spennende ting man må tenke på her. Ja, tenker og reflekterer, ikke minst. Sant? Og nå liksom oppsummerer noen hovedspørsmål. Sant? Hvordan som man bør stille seg egentlig i de prosessene. Hvordan påvirker valget av AI kandidatopplevelsen? Hvordan står vi fram som selskap og kan stå for det etisk? Hvor upartisk er egentlig AI? Det har du vært inne på. Så det her kan være en sånn grei huskeliste. Og ikke minst, vet du hvilke data som AI-en din er trent på? Vi har det jo, som i mange andre tilfeller nå, i arbeidslivet, at den dataen man putter inn, har betydning for hvilke data man får ut. Og kjenner virkelig den AI-en som du bruker, selskapet ditt, godt nok? Måten å snakke med kandidater på, til hvilke type data dere ønsker å se etter, da. Og så er det jo òg, man må jo tenke på de ansatte man har i selskapet også, oppi det her. Hvordan påvirker AI nåværende ansatte? Og det kan jo være alt fra ja, er man bekymret for jobben sin, til at har vi sørget for at våre ansatte får nok opplæring? Kjenner de godt nok til våre interne regler? Kjenner de godt nok til verktøyene og hvordan man skal bruke det på en effektiv måte, sånn at man faktisk ikke sitter og henter ut informasjon som ikke er riktig, da. Og så er det jo ett punkt til som er veldig hett tema når man snakker om AI, og det er jo det med databeskyttelse. Der det er ganske mange som uttrykker bekymring for datasikkerhet og personvern, rett og slett. Vet du hva som skjer med dataen som du håndterer, og som du putter inn i AI? Hvor lagres den? Hvordan blir den brukt? Hvem har tilgang til den? Og man må tenke over at ikke alle AI-er er kompatible med GDPR. Så sjekke hvor lagres dataene. Og sist, men ikke minst, så er det jo noe lovverk på gang her. Og det finnes igjen noen regler allerede, og selvfølgelig vi har GDPR, og det kommer nye ting. Men her må man være, rett og slett være litt på hugget og lese seg opp på hva som skjer. Jeg vet ikke, Kristine, hvordan tenker du at denne nye AI-loven som er på gang, kommer til å påvirke oss i arbeidslivet? Jeg tror absolutt at den kommer til å påvirke oss. Lignende som det som skjedde når GDPR kom for noen år siden, så tror jeg bruken eller bevisstheten kommer til å øke. Akkurat som vi blir mye mer bevisst på sånn, hva er persondata, hvor lagrer vi det, hvem har tilgang på det, har vi samtykke? Så tror jeg det kommer til å bli ganske lignende reguleringer gjennom denne AI-akten. Og så blir det veldig spennende å se, for jeg vet, basert på det jeg har sett og lest så langt, så er rekruttering definert som et høy risiko bruksområde på AI. Som gjør at det kommer trolig til å bli mer regulert i rekruttering. Men det tror ikke jeg betyr at vi skal ikke bruke det, og det er helt uaktuelt. Men det er litt det vi har vært inne på. Sånn, være veldig klar over hvor det gir mening å bruke det. Hvor det er liksom repetitive, manuelle oppgaver versus hvor et menneske skal inn. Og det, jeg tror også vi kommer til å bli litt regulert på det å ta beslutninger, rett og slett. Ja, man skal ikke stole blindt på en AI i rekruttering. Men jeg tror det kommer til å bidra til at vi blir mer bevisst. Vi får litt tydeligere retningslinjer. Også, det syns jeg alle skal tenke på også nå, altså, som du var inne på, databeskyttelse. Anonymisering av data. Vi har fortsatt vi har en gjeldende GDPR-lovgivning, og vi har andre diskrimineringslovgivninger som vi må være
jobbe i henhold til i dag. Og være ja, ikke helt i en blindt copy-paste inn i ChatGPT med fullt navn og lønnsinfo. For du har ikke kontroll over hvor den dataen blir av. Men jeg har ikke lyst til at det skal stoppe folk heller, men liksom bare tenke på liksom sånn anonymisering og tenke på at igjen, har jeg et formål med å gjøre dette? Hvis noen spør meg hvorfor gjorde du dette, eller skulle dataen komme på avveie, kan du da forsvare bakgrunnen for at du valgte å bruke AI i det øyeblikket eller til den oppgaven? Ja, og så er det jo viktig å vite at man, det er alltid godt å ha noen skylde på, men vi har jo alle et ansvar, uansett hvilken på en måte rolle man sitter i selskapet, om man er leder eller om man er medarbeider på et eller annet vis i en eller annen stilling, så har vi alle et ansvar for å på en måte ja, sørge for at vi gjør jobben vår i henhold til lovverk, men så har jo selvfølgelig arbeidsgiver og leder et ekstra ansvar for å kunne gi tilbake igjen til denne opplæringen og treningen, sant? Har vi gode nok rutiner for å sørge for at ikke bare jeg kjenner til lovverket og praksis rundt det, men faktisk mine ansatte også. Sørge for at informasjonen kommer ut til alle. Ok, det er på tide å begynne å summere litt opp. Hva skal du ta med deg videre fra det webinaret her? Nå har vi snakket om mye og mangt, og både fordeler og noen bekymringer. Men et tilbakevendende tema som vi har snakket om her, er jo at en AI trenger data av god kvalitet for å kunne gi deg kvalitet tilbake. Dette er jo ganske et vanlig ordspråk når man snakker om data. Men det er i aller høyeste grad viktig for å unngå desinformasjon, bias og annet. Sørg for at du tenker gjennom hvordan du bruker AI og til hva. Vær bevisst på det. Ha et gjennomtenkt forhold til det. Ikke hoppe på et hvilket som helst AI og på en måte prøv ukritisk. Men prøv gjerne. Det er det vi tenker. Også ha interne retningslinjer i selskap på bruk av AI, og ikke minst at man holder seg oppdatert på lovverk. Er det noe du vil tilføye her, Kristine? Det er jo lett å bli litt sånn her navlebeskuende og slikt når man snakker om sånne tema. Nei, jeg tror min største oppfordring er jo at folk tør å kaste seg litt ut i det. Igjen tilbake til den statistikken jeg nevnte i sted fra Sverige, så er det jo, liksom, det er jo 50+% da, som aldri bruker AI av HR-profesjonelle, og som ikke har implementert det i noen prosesser. Så ja. vi har en jobb å gjøre for å få med alle, og jeg tror det blir viktig, fordi dette er en eksponensiell vekstreise. Dette går fort. Så oppfordrer folk til å tørre å prøve. Og så tror jeg man som arbeidsgiver, om det er en HR-avdeling eller om det er ledelse, prøver å definere noen retningslinjer som kan gjøre det litt tryggere for folk å utforske. For jeg tror veldig mange sitter litt og holder tilbake fordi man er redd for å gjøre noe feil. Men hvis man kan bygge noen enkle liksom, retningslinjer, uten at du liksom setter begrensninger på innovasjon og kreativitet, så tror jeg det kan hjelpe folk å føle sånn, ok, dette vil folk at jeg skal gjøre, dette har jeg lov til å gjøre, og så må man prøve å feile. For det tar litt tid å bli god på dette som liksom kalles prompting, og det å liksom trene en AI på eksempel ditt selskap sin kontekst og din selskapskultur og kommunikasjonsstil og så videre. Så det å liksom være litt tålmodig og prøve å feile litt og lære seg å snakke godt med en AI, så ja, vil man få mye ut av det. Og det er egentlig bare å kaste seg ut i det. Kult. Det var dagens to streker under svaret. Kast deg ut i det. Vi skal snart ta noen spørsmål som har kommet inn, men bare litt sånn info. Hva gjør vi nå videre? Opptak og presentasjon, det skal alle få tilsendt som har registrert seg. Og så
vil jeg jo gjerne tipse om et annet arrangement som skal skje den 16. mai. Så enten om du ønsker å komme deg unna det å slå opp partytelt på skolen og reise til Stockholm, så kan du gjøre det. Men for mange så vil det være et veldig godt alternativ å faktisk sitte hjemme og se online en event som vi i Jobbland skal ha, med flere veldig gode foredragsholdere. Både og også folk som leverer AI-løsninger. Og det er jo spennende å høre hva tenker de om disse, ja, litt av de samme temaene og spørsmålene og problemstillingene som vi har tatt opp i dag. Så det får dere en link til, sånn at dere kan gå inn og kikke og lese mer på den biten der. Da er det egentlig tid for noen spørsmål. Da skal jeg ta oss og sjekke i spørsmålschatten. Ikke i chatten, men i Q&A-biten. Her er et spørsmål til deg, Kristine. Hva er ditt beste tips for å ta steget til å faktisk jobbe med AI, selv om man er litt redd? Og kanskje hvor i rekrutteringsprosessen er det lavest innsteg for å faktisk kunne gjøre det? Er det litt det jeg var inne på i sted, da? Det er liksom det der å teste litt da. Bare bruk det på fritiden da, i så fall. Du kan ikke gjøre det jobb, du kan be bare det å bli komfortabel da, med AI, tenker jeg. Altså sånn, spør om oppskrifter til middagsplanlegging for 5 dager, og spør om treningsplaner. Altså bare lær deg å på en måte snakke med en AI, og prompte den godt. Og så er jo det en trygg måte å gjøre det på, for det er jo helt utenfor jobb, bare for å bli komfortabel med det. Men sånn helt konkret på hvilket sted, da, så tror jeg ville absolutt anbefale, og det vi egentlig ser også, at de fleste, det der de bruker det først, det er denne å bygge den rekrutteringsstrategien, altså det kartleggingsarbeidet man gjør helt i starten av prosessen, finne ut, skrive stillingsbeskrivelse, annonsering, kandidatmarkedet, bygge personas, altså hvilken type kandidatprofiler er det vi skal prøve å rette oss mot her. Alt det innsiktsarbeidet der tror jeg kan på en måte booste rekrutteringen din. Og er veldig liksom lav risiko, for der er det ingen persondata, det er ingen kandidater, det er ingen automatisering av interaksjon. Så det handler egentlig bare om at du får deg liksom en co-pilot som får deg til å jobbe smartere da, og mer effektivt egentlig. Ja, veldig, veldig bra tips. Skal vi se her om det er flere ting. Ja, egentlig generelt, men altså når dere i MB går, altså jobber jo med en rekke ulike kunder, men altså hvilken måte, type rådgivning gjør dere, eller hvordan går det inn og jobber med kunder når det gjelder prosesser rundt AI for eksempel? Nei, Er det dere som setter liksom rammeverket da, eller kundene med på laget? Nei, det er jo absolutt mer, altså sånn, som jeg var inne på, der kanskje de fleste selskaper er nå, det er liksom utforskning og liksom kartlegging. Så vi måtte bistå jo kunder med å egentlig gjennomføre den prosessen der, og måtte gå inn og kartlegge prosessen, mulighetsrommene vi ser for effektivisering, automatisering av repetitive oppgaver, definere risiko, hvor vi på en måte anser det som høye risiko versus på en måte low risk, og implementere og ta i bruk AI. Rådgi på selvfølgelig hvordan det skal brukes, og på en måte hvordan vi vil anbefale å ta det i bruk. Hjelpe dem med å sette opp liksom eksperimenter, hvor vi kan prøve å kjøre dette litt mer måte, igjen, i en mindre risiko versjon. Og generelt mer sånn konkret også bygge liksom prompts for selskaper. Altså sånn, okay. Sånn at de kan helt spesifikt hente ut liksom stillingsbeskrivelser, og måte hjelpe de med å definere det språket og promptingen.
Ja, for det er jo en kunst i seg selv, Mm. altså hvordan man skal legge opp det. Jeg har jo gjort det en del selv, men jeg føler meg absolutt ikke som noe ekspert. Men det er jo det er nesten et nytt skriftspråk, holdt jeg på å si. Det er en måte å uttrykke seg på og få info, rett og slett. Ja. Det har kommet ett spørsmål som bare var, som antageligvis er til meg, som ikke du kan svare på. Men hvordan vi i Jobbelån ser på AI, og hvordan vi ja, om det er noen AI-funksjonalitet. Sånn, vi har jo selvfølgelig hatt AI på radaren over lang tid, som alle andre. Og vi har jo allerede flere integrerte partnere som tilbyr AI-løsninger, alt fra å matche kandidater mot jobbannonser, for eksempel, til at AI-løsninger faktisk kan kontakte og gjennomføre første screening, booke intervju, de kan snakke med kandidater, de kan sende tekstmelding til kandidater. Og så holder vi jo på å utvikle en co-pilot, der vi i første omgang lanserer noe rundt sommeren eller der. Og der det er egentlig fokus på å generere tekst og utvalgsspørsmål osv. Men det som er viktig for oss, er jo at det er basert på kundens spesifikke instruksjoner. Data inn, data ut, slik at vi skal kunne lage en co-pilot som skal kunne gjenspeile tonaliteten i språket til selskapet. Noe som vi syns er veldig spennende. Men det som har jo vært veldig viktig for oss, er jo nettopp, eller i den prosessen, er jo ansvarlighet rundt AI, basically. Sånn at vi gjennomgår jo veldig nøye både partnere og intern utvikling for å sørge for at vi kan tilby kundene våre sikre løsninger. Og ikke minst løsninger som fungerer og faktisk utgjør en forskjell. Det er vel, tror jeg, et poeng her. Det finnes en rekke verktøy som nødvendigvis ikke fungerer, eller som faktisk ikke gjør noen forskjell i arbeidslivet ditt. Så det var jo egentlig bare sikkert et litt for langt svar på akkurat det, men du vet, spør man, så får man svar. Ok, jeg lurer på om vi nærmer oss slutten her Et nå. lite spørsmål til som hadde kommet inn. Ja, ta det gjerne du. Jeg så det var et spørsmål om datalekkasjer, og det å bruke ChatGPT da, når de har hatt flere datainnbrudd osv., som er kjempe, igjen, superviktig å tenke på. ChatGPT, gratistjeneste. I utgangspunktet, jeg har vel lest igjennom, og de har vel ikke lov å ta dataene dine hvis du sletter det osv., men i utgangspunktet kan de jo det. Så de kan trene modellene på alt du fôrer den med. Men jeg tenker igjen, kjempeviktig når man jobber med rekruttering, kandidatdata. Igjen, GDPR fortsatt gjeldende. Anonymiser data. Igjen, du må på en måte analysere dataene dine og vurdere om det er høy risiko ved at dette blir potensielt spredd. Så liksom, om det er informasjon om kulturen og verdiene dine som typisk uansett ligger på en nettside, på en karriereside, så er det ikke så farlig at den AI-en får tilgang til det, for det kan han hente inn uansett. Men selvfølgelig strategiske planer og det som handler om på en måte intellektuell property, det bør man jo selvfølgelig være veldig forsiktig med og helt ukritisk dele videre. Definitivt. Da er jo egentlig klokken der. Vi så for oss en rundt 45 minutter, og vi er right on time. Så da vil jeg først takke deg, Kristine, for at du ble med oss i dag. Veldig hyggelig og veldig nyttig for alle, håper jeg, å få høre litt om dine erfaringer og ikke minst kunnskap. Og så er det jo bare å ta kontakt med oss skulle det være noe. Vi Absolutt. er tilgjengelige for spørsmål også i etterkant, og så får dere litt sånn informasjon på mail også. Da tror jeg vi sier takk for i dag. Tusen takk.